i NSTF. Og mitt navn er Kristine, og jeg går også i NSTF. Har du sett slik en deilig morgenstemning før? Nei, aldri! Ser du slik som solstrålene skinner gjennom dørsprekken og treffer ditt ansikt som tusen krystallklare diamanter? Jeg skulle nesten hatt solbriller på. Nei, de smiger i meg, men de selv, de bader jo. I en glans av deres egen skjønnhet, slik en fjonghet som dem selv, skal en lete langt og lenge, og lengre langt efter. Nei, men da, gulle, setter vi i gang dagens økt. Fest, hos mange, fest, hos mange, nu, de fest,
Menge, kom igjen nu.